En erfaringskonsulent er en person som jobber i tjenestene på bakgrunn av sin egen erfaring, enten i spesialisthelsetjenesten, i barnevernet eller i kommunale tjenester. Ofte så er det jo nå sånn at de jobber innenfor psykisk helse og rus, men det utvider seg også til andre typer velferdstjenester. Jeg hadde et totalt sammenbrudd i 2011, og det gjorde at jeg gikk i bakken og hadde flere selvmordsforsøk. Jeg gikk tilbake til alkohol, som jeg hadde brukt siden jeg var ung, når dagen var tung. Og jeg drev med massiv selvskading igjen. Så det var min bakgrunn da jeg ble syk. Og så, når jeg kom i behandling, så ble jeg samtidig frivillig, for da hadde jeg syntes synd på meg selv i et år. Så jeg fant ut at jeg skal synes synd på litt andre også. Og da fant jeg ut at dette har jeg lyst til å jobbe med når jeg blir frisk. Jeg tror at erfaringskonsulenter som har vært på det mørkeste stedet i livet eller sovet under en bro på grunn av at de ikke har noe sted å bo, har en annen sensitivitet i måten de ser andre på, og dermed kan catche flere andre typer detaljer og fungere kanskje som en litt sånn kodeløser for fagpersoner når de for eksempel går inn i en leilighet og så, de kan sense ting på en annen måte og se ting på en annen måte. Og det tror jeg at de mørkeste tankene og mørkeste erfaringene kan bidra til. Ingen andre enn erfaringskonsulenten vet hvor skoen trykker, for den har kjent på det selv og bruker det i sin jobbsammenheng. Vi ansatte erfaringskonsulent hos oss i 2012, og vi merket endring fra dag 1. Det gjorde noe positivt med tjenestene. Fordi det var et helt annet fokus på brukerne, og en annen respekt og en holdning overfor både omtalen og tjenesteutvikling videre. Jeg skriver min doktorgrad om erfaringskonsulenter og deres roller i tjenestene. Jeg ser at erfaringskonsulenter veldig ofte får roller som de som leverer på en måte tjenester. Men så har ikke de selv vært med å designe disse. Så de har på en måte ikke vært med på hele prosessen, men med på en måte definere hva for noen utfordringer har vi her egentlig, og hvordan kan vi på en måte løse disse utfordringene. Min anbefaling er at skal disse erfaringskonsulenter brukes til å endre tjenestene og designe nye tjenester, så må de involveres mye tidligere i prosessen. Når ikke de får være med på både å definere problemene og designe nye løsninger, så kanskje man forventer at man skal på en måte få grunnleggende og innovativ endring i tjenestene. Hvis du skal utvikle gode tjenester, så er du nødt til å ha med brukeren. Det erfaringskonsulenten bidrar med er jo det at du får den brukerstemmen inn i selve tjenesten, og som forstår bedre hvordan tjenesten virker. Du får rett og slett inn et perspektiv i tjenestene som du ikke ville fått ellers.